Og det er blevet her, og i fyller mot hjärsta, at jeg har finnet en type her. Og hvis jeg har hørt sendingene, i utvarslån eller kurser på YouTube, så vet det at min oppgave er rett nå at jeg har på, så at bøttene mine kunne høre, og alltid høre søvnene fra meg, om det blir teaching. Men at jeg også kan fortelle øtlen øren, at jeg kan holde om hva de vilja, jeg lett ikke vite. Jeg har en frelser. Jeg har en som er trygg for oss med sammer. Jeg har smakket og ser hans håndkraft. Hvordan ofte han gjør løyve? Hva evne skulle de tidje fram for å støyde ødlerne? Det er alt blir til. At de latta seg rett at de kunne ikke avnakt det så søvn om alles. De kunne fære til oss av igjen. Det gjør de omkring resten av vikskiften, og takk og lov for det. Og så nesten virker alt etter Guds vilja i løyven til åkken. Han er sammer, og om han er sammer, herre. Heit og andre Guds vilja, hva er det du bænkje fire? Åpna munntøyndet, for det er årene du skal si. Fær ut i middelfeltet, og gjør vel. Søk herren av den hjertetøyen, og geng av møte, eller kyrkja, eller hva forstøvet du er havna og røy. Finn er stær og stærka kånen og bøttentøyene. Hva ligger etter som arver etter, alt for hitje etter tusen ligger etter. Men det var alt det du skriver til bøttentøyene. Alt det som skal ligge etter, så det er alltid vita at han er eneste jeg finner. At det skal koste dem alt til det som skal til.